Sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Via. I dag så er det mat på mandag, og igjen så er vi her med en matlagingsvideo i tema kjøttfri, som er tema for februar. En pastarett som jeg har tatt inspirasjon av denne TikTok-virale oppskriften som gikk rundt med fetaost og tomater i en sånn form og sånn. Bare at vi skal tilsette litt mer, og prøve å gjøre den litt mer spennende. Så klokka er altså 9 om morgenen. Ja. Hei, Margot! Men vi filmer når vi kan, og så skal jeg ta han med hjem og han til middag senere i dag. Men vi har valgt å legge til litt flere grønnsaker. Vi har lagt til litt greier da, for å fiffe den opp litt. Det første som skal gjøres er at den skal inn i ovnen sånn at vi kan lage sausen. Så da skal vi putte alt i en ildfast form. En pakke, det er hvit ost da. Det heter vel strengt tatt ikke fetaost. Så har vi 370 gram med cherrytomater. Da brukte jeg og Pia opp det Pia hadde i kjøleskapet sitt, så det er litt forskjellige typer her, men det gjør ikke noe. 4 fedd med hvitløk. Jeg vet hva dere tenker, det høres litt lite ut i forhold til rås, men vi går for 4. Og så skal vi ha 70 gram soltørka tomater. Dette er sånn som er ferdig delt opp i biter. Pia hadde litt frossen spinat i fryseren, så vi tar 80 gram med det også. Men du kan jo bruke fersk selvfølgelig hvis du har det i stedet. Det kommer jo til å gi fra seg litt vann. Det går helt fint. Over her så har jeg en dryss med olje. Kanskje en spiseskje olje til sammen. Så har vi 2 gode klyper med salt. En spiseskje med basilikum. Halv teskje pepper. Og en spiseskje med løkpulver. Formen skal inn i ovnen på 200 grader. Og så sier vi fra etterpå hvor lenge han sto inne før vi gjør det om til saus. Tomatene og fetaosten, eller salatosten, sto i ovnen i 20 minutter. Vi har også kokt pastasløyfer. Nå skal vi få kjørt ting med stavmikseren, men da skal vi også ha på et par andre ting. Mens vi holder på her, så skal vi ha opp i 2 spiseskjer balsamico. Og 1 dl fløte. Det kan hende vi skal ha opp i mer fløte, vi bare ser den først. Så fortsetter vi å blende. Nå er sausen klar. Vi har smakt og tilsatt litt mer salt og pepper. Nå skal vi ha opp i pastaen. Jeg blander sånn at all pastaen blir dekket med saus. Så topper vi det med litt revet mozzarella. Så skal det inn i ovnen igjen i 10-15 minutter til osten har fått smeltet. Kan hende dere hører litt snorking i bakgrunnen? Noen har sovnet på sofaen, altså mamma. Nå er pastaretten klar. Vi tok en liten bit som vi skal smake, for Guro skal ha med seg resten hjem til middag. Vi har bare litt grønn salat ved siden av. Så jeg ventet på at du skulle mate meg. Ja. Det trenger du ikke. Nei, klarer du selv det? Jeg tenker at du kan spise selv. Men det er fryktelig varmt. Ok. Sånn, ja. Kaste salat rundt henne. Sånn fetaost saus. Mm. Som jeg liker å kalle det. Er godt, altså. Jeg smaker den soltørka tomaten. Det gjorde seg veldig godt, egentlig. Jeg likte det bedre når vi kjørte det med stavmikseren enn å få på en måte biter av det. Ja. Hvis dere prøver å lage denne retten, så send oss gjerne en melding eller legg igjen en kommentar om hva dere syns. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!